ganske mye rart fra dom som var eldre enn meg og drakk brennvine brynt og bart. Og de fleste historier kunne spores til samme sted. Der satt de og pratet med utsikt mot gata på Johansens kafé. Så var det tid for gymnasiet, da vandret jeg mye forbi. Og kaféen jeg hadde hørt om hadde nok sett ei bedre tid. Men selv om malinga flakka, så var døra åpen for det. Jeg vet ikke tallet, men slett ikke alle kom inn på Johansens kafé. For seg selv mutters alene ved Nordsjøas bredd, men de koste seg godt.